Hei, og velkommen til en ny episode av Kanskje vi gjennomfører. For en baby. Man, it feels so good. Ja, det feels pretty good right about now. Nå er greia sånn her. Nå har vi bestemt oss for, nå har vi bestemt oss for at Osan skal unlocke Dr. B ved å slå motstanderne på stage 4, 5, 6 og 7 når han har mindre 5% eller mindre igjen av HP-en sin. Derfor har han valgt Yoshimitsu, fordi han kan ta skadebøb og snurre rundt selv. Hvis man gjør det på 4, 5, 6 og 7, så blir motstander nummer 8 Dr. B, og hvis du slår han, så har du unlocket han. Visst nok. Det er myte. Det er det. Virkelig myte. Myte på internett i hvert fall. Hvis vi ikke får til det, Eller hvis det ender opp med faktisk bare være myte, at det ikke er sant, så gidder du meg. Nei, da er det fuck it. Da gidder vi faen ikke mer. Da gidder vi ikke mer. Så da prøver vi i hvert fall på det. Jeg vet ikke om det var meningen å gjøre det i stage 2, men jeg bare gjør det her. Oi, du gjorde det, ja. Wow, nice. Good job, man. Good job. Det er egentlig ganske sweet nå. Den der... Ja, jeg skjønner at den koster litt liv å gjøre, fordi... Gjør det med vilje nå? Ja. Gjør det? Ja, det er for å prøve å... For å bli vant til det, liksom? Jeg tar ingen sjanse. Jeg tar det fra så tidlig så jeg kan. Åja, sånn, ja. Ok. Fordi det står noe nytt på alle sider. Noen sier fra level 2, noen sier fra 4. True. Oh god. Men her gjelder det for sure, da. What? Wow! det vet ikke om jeg noen har sett fra. Tappte jeg? Nei, du vant, tror jeg. Nei, det gjorde du ikke. Okay. Så det steller for motstanderen. Ja. Yeah. Og jeg håper ikke det har noe å si at man dauer. For hvis ikke det er helt crazy å forvente at man skal få det til... Jesus! Der har vi 5% ut. Bra! Det tror jeg kommer til å ta veldig mye kortere tid enn planlagt, faktisk. Ja, fordi vi fant ut av det trikset til Yoshimitsu, så gjør at han mister litt liv. Ja, så tror jeg kommer til å gå veldig greit, tenk. Skulle du egentlig hete noe annet? Jesus. Skulle du egentlig hete noe annet enn noe sånt? Eller var det det eneste alternative foreldrene dine hadde? Nei, jeg skulle komme en skikkelig fornærmelse nå, det var ikke meningen. Fordi jeg startet med å stille det spørsmålet her, fordi jeg genuint lurte på det. Men så hadde jeg tenkt meg tid til det, fordi navnet ditt er jævlig stygt. Så jeg lurte liksom på henne. Nei, det var ikke det. Hadde de navnet da? Moren min tappte faktisk et verdemål. Nei, nå begynte jeg å lure. Åsan betyr egentlig penisfjell på norsk. Nei, på turkisk. Det er derfor jeg måtte flytte, faktisk. Du klarte ikke all vannæren. Jeg hette faktisk... Oh, jeez. Der, ja. Der har du den. Fuck! Jeg hette... I Tyrkia så funker det litt annerledes. Okay. For her er det sånn at du har en mellomnavn, ikke sant? Og folk kaller ikke deg det, hvis... sant? Noen kan ha et mellomnavn. Noen bare, jeg heter Elisabeth. Jesus Christ! Til mellomnavn. Elisabeth Jesus Christ. Elisabeth Jesus Christ. Så mellomnavnet mitt er Jesus, og navnet Elisabeth. Hvorfor får ikke det til lenger? Da. Så... shit. Men i Tyrkia... Ja. Faen, jeg fikk det nesten til. Så er det sånn at... du har et fornavn som funker sånn som vi bruker mellomnavn her. Så hvis du har et fornavn, så bruker folk mellomnavnet ditt. Og jeg hadde et fornavn som var Mustafa back in the day. Er det sant? Men alle kaller meg Åsan, fordi det er det som er navnet mitt. Ja.
Men det hadde jeg ikke peiling på. Men hvis du kommer til Norge, så plutselig får navnet ditt det, sant? Ja, ja, for klart. Men jeg sa til alle at jeg heter Åsson. Men så når jeg fikk norsk pass, og du skal skrive navnet ditt der, det er ganske morsomt fordi... Nei, norsk, ja, når du blir norsk statsborger, så fyller du ut en skjema. Du fyller ut navnet, et skjema med navnet ditt på. Og, nice. Og du kan skrive hva som helst der. Tuller du? Faktisk. Så jeg skrev bare Åsson. Ja. Så nå heter jeg bare Åsson. Så nå heter jeg ikke Mustafa i det hele tatt. Nei. Men det heter jeg før. Og jeg likte aldri med navnet heller. Så Mustafa. Jeg bare, hei, jeg kan bare bli kvitt det nå. Ja. Sykt kult. Det hadde jeg ikke peiling på. Nå høres det nesten ut som jeg spørte det, at jeg stilte det spørsmålet fordi jeg visste svaret, og fordi det var en interessant historie. Men helt ærlig, det visste jeg ikke. Og før jeg ble norsk statsborger, så hadde jeg alltid... Jeg likte... Åh, kom an! Jeg likte alltid å messe med vennene mine, for jeg bare, haha, jeg har et annet fornavn, og dere får ikke vite hva det er. Og det var alltid sånn, åh, hva er det, hva er det? Åh, please, fortell! Og så, sånn, beste vennene mine, sånn, det var bare de som fikk vite det, så folk kunne... Folk drev og bare sa ting som, jeg vet hva Åsson egentlig heter, og bare sånn, åh, jeg vil vite det! Men så sa jeg det, og når jeg... Ble kvittet for alltid. Ja. Jeg pleier det, Mustafa, men du kan ikke mobbe meg for det lenger, fordi jeg heter ikke meg. Men var det sånn at når du faktisk skrev under på papirene, da ble det oppdelt borte, eller måtte du fjerne offisielt i ettertid? Nei, fordi jeg, når jeg ble norsk statsborger, så brukte jeg bare det jeg skrev i... Jeg vet ikke om jeg kunne ha skrevet hva som helst. Det kan hende, det er bare så ok. Han heter jo Åsson til. Fordi hver gang vi henvendte oss til noe... Nei, nei, nei! Nei! Faen! Kødre, du slo den. Du slo den, du. Oh! Nei! Ok, fuck det her. Vi spoler... Ok, herifra ut, så spoler vi frem til vi kommer til level 7. Level 7. Ok? Ja. Fast forward! Banne, Jim. Jeg er så lei av deg, Jim. Og vi er på stage 2. Det er der vi er! Det er der vi er! Hvis jeg sparker med du her nå... Da er jeg faen meg... Slutt! Slutt! Osann, Osann! Mattis! Går det bra, Osann? Går det bra? Mattis! Å nei! Ja, jeg drepte han. Du gjorde det, du drepte gjorde det. Han. Du, klarer du mer? Klarer du mer nå? Nei. Nei? Nei, ikke nei. Mer av det. Nei. Jeg går tilbake til folk. Vet du hva, det funket ikke. Vi gjorde det mens dere så vekk, og det funket faktisk ikke. Nei. Hvem skulle trodd at det ikke skulle funke? Så vi tenkte, vet du hva, fuck it. Det er mitt bastard aldri prøvd den måten. Mhm. Jeg er kvalm. Jeg spyr. Jeg fucking spyr. Vi er tilbake på dette her nå. Vi vet at dere har sett det før. Men vi skal gjennomføre det. Og noen ganger så må du ta fucking Tekken Force Mode 72 ganger for å se et spill bli gjennomført. Ja, yeah. Nettopp. Det er bare regelen. Jeg er jo ikke mitt sånn nå, fordi jeg er lei av at ingenting går min vei. Selv... Åh, shit! Fordi, ok, her er tingene med Yoshimitsu. Det er det som er tingene, han kan hile seg selv. Så nå skal vi bare mashe gjennom denne shit-leveren her. Yep. Vi skal bare gå gjennom, vi skal slå Falcons og motherfuckers i fjeset. Slå han, boom! Men jeg foreslår at vi gjør det i neste episode. Ok, vi er det på neste episode. Ha det bra, alle sammen. Vi er det på neste episode. Tusen hjertelig takk for at du så på denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Hvis du ikke har sett de andre videoene i denne spillelista her, så kan du vel gjøre det. Har du ikke lyst til det? Da trykker du nederst til venstre. Sjekk ut spillelista. Nå var det ikke så mye tid på det, altså. Nå går tiden snart ut. Å nei, 2, 1, 0, nei!